Ideen bak boka «Innovasjon møter kommuner» kom ifra at det var masse spennende forskningsprosjekter som studerte hvordan kommuner arbeider med innovasjon. Vi var ikke opptatt av spesielle tjenesteområder, men vi var opptatt av å vise spennvidden i hvordan kommunene arbeider med innovasjon, og hvordan ideer møter kommuneinstitusjonen. Og det ga grunnlaget for en samling av 13 kapitler og i alt 17 forfattere, som alle sammen var opptatt av dette møtet, altså møtet mellom idé og kommunen som institusjon. Vi var opptatt av å ha med flere stemmer, og det av flere grunner. For mangfoldet av bidragsytere ga oss ikke bare masse ny innsikt, men det ga også et nettverk, og det ga også et styrka forskningsfelt. Og det er viktig, for dette er et viktig forskningsfelt. Det er jo fordi at det er tett koblet opp mot den politikken som man beslutter for å innovere i offentlig sektor. Og nå er det kommunene som har stått i frontlinja i denne nasjonale politikken for innovasjon i offentlig sektor. Og kravene har truffet tjenestene som kommunene er ansvarlig for. Det er forventning om at kommunene skal innovere, drive kontinuerlig forbedring og kanskje også radikale innovasjoner. Og vi ønsker i denne boka å se på i hvilken grad de får det til. Hvordan er det de møter de her kravene? Så da tenker jeg, hva er det som er bidraget fra denne boka? For det første så bidrar boka til å vise fram relevant forskning fra norske forhold. Vi får også se erfaringer fra kommunene som er relevante inn mot politikken som skal utvikles på feltet. For den har i stor grad vært preget av dansk forskning. Og vi mener at vi trenger norsk forskning på norske kommuner for å treffe godt med den politikken som vi utformer. For det andre så bidrar kapitlene i boka til å gi oss innsikt i hvordan ideer møter denne institusjonelle konteksten som kommunene representerer. For vi kan se for oss situasjoner hvor ideer støtes vekk. Det kan også være at ideene endres underveis i dette møtet. Og vi kan også se situasjoner hvor kommunen som institusjon endrer seg som en følge av nye ideer som kommer utenifra. Og dette er grunnlaget for to av de 13 kapitlene som vi skal få høre litt mer om nå. Vi skal treffe to forfattere. Den første, Christiane Lindland, skal fortelle om ledelse av medarbeiderdrevet innovasjon. Den andre, Mette Sønderskov, skal fortelle litt om hvordan politikeren kan bli en innovasjonspolitiker. Velkommen til deg, Christiane Lindland. Du er førsteamanuensis i endringsledelse ved UiS og har bidratt i boka med kapitlet «Realisert ledelse». Og da lurer jeg på, hva vil du løfte fram som det viktigste innholdet i kapitlet? Altså, kapitlet handler om samskaping og medarbeiderdrevet innovasjon i offentlig sektor. Og et prosjekt vi fulgte, der sa medarbeiderne og lederne at det viktigste de lærte, det var ikke disse løsningene de utviklet, men hvordan de lærte å jobbe på nye måter. Og det vi også så, var at de trengte å utøve ledelse og samarbeid på nye måter. Så det handler kapitlet om. Mm. Og hvordan tenker du at kapitlet kan bidra til vår forståelse av innovasjon og samskaping? Jo, det viser at det viktigste er ikke kun de arbeidsmetodene de lærer, men også denne flyttingen i hvem de kan være i forhold til hverandre. Så rollene og måtene å samhandle på endres. Så det betyr at også forventningene de har til hverandre endres. Og disse forventningene kan bli tvetydige da, og de kan ofte bli motstridende også. Så for å få til denne endringen, så må både ledere og medarbeidere utøve relasjonell ledelse sammen.
det betyr også at i prosjektet så er kanskje ikke det viktigste de løsningene de produserer i prosjektene, men at dette er læringsarenaer for hvordan de kan jobbe på nye måter. Så det er det vi kan bidra med. Velkommen til deg, Mette Sønderskov. Du er seniorforsker på Høgskolen i Innlandet, og du har bidratt i boka vår med et kapittel om innovasjonspolitikeren. Hva vil du løfte fram som det viktigste innholdet i kapitlet? Ja, altså selve bakteppet for bokkapitlet, det er at vi i dag ser demokratier. Det sliter på flere ulike måter. Det ser vi blant annet ved at det er synkende valgdeltakelse, synkende medlemstall i de politiske partiene. Det er utfordring med å få folk til å stille på liste ved kommunvalg, og til dels også en økt mistillit til de folkevalgte. Så dette her har ført til at man i dag snakker om at det er behov for demokratisk innovasjon eller fornyelse. Altså et behov for kanskje enda lokaldemokratiets spilleregler. I tillegg så ser man jo også at kommunene i dag nesten sånn overøses med en masse snakk om sammenskaping, kommune 3.0 og så videre. Og det sentrale budskapet i de her nye innovasjonsideene, det er at det ikke er mulig å løse fremtidens utfordringer uten at politikerne også begynner å åpne opp og invitere inn og trekke veksler på litt ulike aktører i samfunnet. Mm. Så det forventes at de folkevalgte tar en mer aktiv rolle i innovasjonsarbeider som innovasjonspolitikere. Det hevdes i litteraturen at de bevisst kan velge å være initiativtakere og spille en sånn mer proaktiv rolle og fasilitere, delta, lede samarbeidsdrevne politikkutviklingsprosesser. Så det viktigste innholdet i kapitlet her, det er at denne ideen om innovasjonspolitikere til en viss grad på en måte kolliderer med eksisterende normer og regler i et representativt demokrati. Mm. På kort fortalt så skal lokalpolitikerne ivareta ulike roller og funksjoner. De skal kunne balansere det å være lyttende ombudsmann med det å ha politisk ryggrad. Så en utfordring for politikerne når det gjelder mulighetene for å leve opp til de her nye forventningene. Det strider litt imot det de oppfatter er en passende atferd i rollen som folkevalgt, hvor du er satt til å ta beslutninger på vegne av folket. Så tradisjonelt sett har politikkutvikling vært noe som finner sted på rådhuset, så denne ideen om at de plutselig skal ut til innbyggerne og interagere og samarbeide med mange andre er litt sånn, vanskelig rett og slett for politikerne. Mm. Hvordan tenker du at innholdet i ditt kapittel bidrar til vår forståelse av innovasjon i kommuner? Det viktigste bidraget for kapitlet er vel at det setter lys på politikernes rolle. For tidligere i både litteraturen og i forskningen så har politikerne vært nesten helt oversett. Og det til tross for at det faktisk er politikerne som er satt til å bestemme hva som skal være målene for innovasjon i offentlig sektor. Så det, i dag ser man at det er skyhøye forventninger til de folkevalgte om at de skal være sterke politiske ledere som kan sette utfordringer på dagsordenen og mobilisere ressurser og utvikle nye, innovative, treffsikre løsninger. Men så glemmer man litt rammebetingelsene rundt det å være folkevalgt i dag. For i de fleste kommuner er det bare ordføreren som er fulltidspolitiker. Mm. Så de fleste jobber med politisk arbeid som på fritiden. Frivillig arbeid, og det setter visse begrensninger for hva som egentlig er realistisk å forvente av politikerne. Så jeg tenker det er kanskje ikke realistisk i det hele tatt å tenke at lokalpolitikerne skal bidra så mye til innovasjon og samskaping, med tanke på de gitte vilkårene de har. Så når det gjelder vår forståelse av innovasjon og samskaping, så bidrar kapitlet til å illustrere at det her med demokratisk innovasjon og fornyelse sannsynligvis er noe som kommer til å ta veldig lang tid. Nettopp fordi det her, de ideene om innovasjon møter en type sånn, vekk av tidligere institusjonaliserte oppfatninger om, altså som er med til å påvirke hva de folkevalgte tenker er mulig å få til i praksis. Så det er utfordrende å ta nye roller for politikerne også. Og ideen om samskap, politikkutvikling er ganske radikal når man tar det inn i en sånn representativ demokratikontekst. Og samskapning er ressurskrevende, så det må være ganske gode grunner til at man skal få politikerne inn i sånne type prosesser. Så jeg tenker kanskje
kanskje det hadde vært kanskje det administrasjonen som trenger å komme tydeligere på banen og kan være med til å spille politikerne gode og gjøre dem trygge på at det greit å gå inn i sånne type samskapende prosesser med innbyggerne og andre aktører. Mm. Tusen takk skal du ha.